Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du skanner dokumenter på kopimaskinen til Høgskolen i Østfold i PDF-format. Denne tjenesten er gratis, som du da sender vedlegga til din e-postadresse. For å kunne bruke tjenesten så er du nødt til å ha penger på print- og kopikontoen din, minst 1 krone. Så du må ha lastet inn penger på Safecom-kontoen din før denne tjenesten fungerer. Men når den fungerer så er den ganske enkel. Fungerer på følgende måte. Du tar studentkortet ditt og drar ned av den skanneren her borte til venstre på kopimaskinen. Da tar det litt tid og så logger vi inn. Og når du kommer inn her nå, så skal du trykke på den knappen som heter e-mail. Det er denne tjenesten vi bruker for å skanne med. Da kommer jeg inn i et vindu som forteller at han sender til min e-postadresse på Høgskolen i Østfold. Og subjektet, altså innholdet i e-posten, overskriften, blir dokument fra Rico kopimaskin. Så tar jeg nå, her har jeg 3 ark. De legger jeg inn i arkmateren på kopimaskin. Og i det øyeblikket som den er på plass, så trykker jeg rett og slett på send. Da skanner kopimaskinen disse dokumentene, og den skannes over til PDF. Og jeg får nå også tilsendt en PDF-fil som inneholder de 3 sidene som jeg kopierte. Her oppe til venstre så kan du se at det er en del prosenter som går. Nå sier han at han er ferdig med 49%, og veldig snart nå så sier han at den er helt ferdig, og at mailen er sendt. Da kan jeg rett og slett bare dra kortet mitt en gang til i kortleseren. Det er måten jeg enklest logger ut på. Og da står det ha det bra, og ditt dokument er sendt til din Høgskolen i Østfold e-postadresse.